Pustepausen podcast. Det som det jeg begynner å grine av, når jeg ser den, så får du sånn, apropos som du får en nostalgisk følelse, men her genererer liksom sånn en annen type rus, sant? At du ser gjerne en militærmann som har vært vekk, og så ser de unge komme. Det er den jeg alltid griner av. Ja, sant? Jeg får den når jeg ser Daft Punk, den siste konserten de hadde på... hva heter det store arrangementet som de har på i USA for sånne studenter og sånn. Spiller ingen rolle, men de hadde en konsert der alle de store går der, sant? Mm. Og folk i dag og i kommentarfeltet, så det eneste jeg angrer i livet mitt er at jeg ikke gikk dette, ikke gikk her og bla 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 bla. Og bare det, når jeg ser andre på konsert og jeg digger låt, altså Daft Punk, det er nummer en hos meg, og bare når jeg ser folk så koser seg, så begynner jeg å grine. Oh, wow. Det er jævla rart. Altså, ikke sånn her festival, og så ser folk, kose seg og er full, og så, det gjør meg. Men når jeg ser det, at jeg får denne følelsen, og jeg digger den musikken, jeg ser at de der digger det de gjør, og så ser jeg at folk koser seg. Det gir sånn her inni meg, bare sånn, så mange ganger så står jeg der oppe og sier sånn, du vet at du ikke skal grine, ja. Så gjør du litt sånn, så står jeg der og bare sånn, jeg kan ikke se mer. Jeg hører på musikk og... Ja, men det gjelder rart, for jeg har funnet ut at når jeg ser folk kose seg... Så du får sånn her... det gledes da, på en måte. Ja, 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 det er ikke sånn at det begynner å hulke... Dritsja lues. Ja, faen, så gøy til å gjøre det. Nei, men det er jævla rart, for jeg kødder ikke noe... Nå er det sånn, av og til så tar jeg den på. Jeg har den på den ene listen min på YouTube. Mm. Og når jeg tar den på, så er det bare sånn... Jeg kan ikke løpe der 5 minutter. Så bare blir helt sånn der... wow. Slapp av. Det er bare, du digger dette her. Bare, ikke begynner å grine her på trening nå, liksom. Men ellers så... Det er en scene. Nei, men ellers er det liksom ingenting som trigger meg. Jeg tror... det høres jævlig trist ut, men jeg tror jeg aldri har fått grått av glede. Jeg tror jeg har fått gledestårer. Ja, det er ikke jeg. Nei. Nei. For meg er liksom grining trist. Ja. Sånn som de her... pappa kom hjem fra militæret, liksom, og kom inn i klasserom og sånne ting. Det styrte griner med en gang. Jo, men det er jo gledestårer. Det blir jo det. Ja. Det er jo ikke trist. Det er jo alt enn trist. Ja, nei, ja. Det er jo sant. Sant. Men... så ikke stå her og lyge og si at du ikke har gledestårer. Ja. men ja, det er jo forbindelse med... Altså, det er jo... Å grine er jo forbindelse med noe trist. Men du har jo folk så liksom... De bare... De ler. De er på stand-up og så... Bryllup vi var i sommer, da begynte jeg å grine av når de spilte musikken og de gikk ned alteret, liksom. Eller når hun kom ned alteret, da begynte jeg å grine. Ja, for da er du, ja, du blir rørt, som du sier, ja. Ja. Men er jo, det er jo gledestårer. Ja, det er, det er jo det det er. Ja. Men jeg mener, når jeg mener gledestårer, så mener jeg mer bare liksom, hvis jeg hadde vunnet i lotto. Ja. Begynte å grine, liksom. Ja, sånn. Ja, du hadde vært så glad. Eller sånn som det er jo sted, men når jeg fredet lån, da begynte hun å grine som faen. Det var jo åpenbart gledestår her. Ja. Jeg er jo sikker på det. Ja. Men liksom sånn... faen, jeg tør ikke si nei. Ja. Men liksom sånne ting, så det. Ja. Ikke, ikke helt min greie. Nei, det klærer ikke, la smukke. Nei. Å, vi får...